Lutefisk. Tradisjon. Tilberedning. Tilbehør. Av Jan Otto Johansen. Denne boken er skrevet for lutefiskelskere som vil vite mer om denne fiskeretten. Vi får vite hvordan det blir laget, lutefiskens historie blir presentert, og vi får råd om tilberedning og tilbehør til lutefisken. Sammendrag på engelsk. Med litteraturliste og stikkordregister. For å lese mer om boken, klikk linken under.